Ja, navnet mitt er Johan Simonsen, og jeg er da kolspasient. Og meg bekjent så har jeg i hvert fall hatt kols i 3 år. Helt sikkert lengre. Med utgangspunkt i fagmiljøet på St. Olavs hospital utvikler Trondheim kommune, SINTEF og IMATIS ny tjeneste og teknologi som gjør det mulig for pasienter med kroniske sykdommer å kontrollere sin egen helse. Samtidig som helsevesenet og tjenestetilbyderne kan dele informasjonen som skal til for å gi den enkelte best mulig hjelp. Forskningsprosjektet har fått navnet HelseMi, og akkurat nå utvikles en egen app for kolspasienter. Ja, hvis vi trykker på dagsform her nå, så får jeg... Gjennom et nettbrett kan brukeren selv rapportere om sin daglige situasjon. Og målet er å fange opp forverringer i tilstanden så tidlig som mulig, og gjøre brukeren så trygg som mulig i hverdagen. At en eller annen reagerer i andre enden. Jeg tror en veldig viktig suksessfaktor er at nå har vi faktisk fått en teknologiplattform i form av nettbrett, som er vesentlig og som kan hjelpe oss til å lage nye løsninger basert på de. Men ikke minst da, så er teknologien også et verktøy for å skape økt livskvalitet hjemme hos pasienten da. Så informasjonen kommer opp, man går inn og gjør en vurdering på hver enkelt pasient. Da får du oversikten, så kan du igjen da klikke deg inn på de forskjellige forløpene og se hva gjorde vi da, hva ble gjort av tiltak, og hva er videre plan for pasienten. Så du hele tiden har et grundig overblikk da, over den enkelte pasienten. Hvis vi får til at pasienten registrerer disse symptomene på for eksempel et nettbrett, så åpner det seg helt nye muligheter for kommunikasjon mellom spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten. For da vil man kunne komme til med medisinsk behandling tidlig, og på den måten så tror vi jo at vi også da vil kunne redusere antall sykehusinnleggelser for disse pasientene. For det er noen av pasientene med svært alvorlig kols, de har kanskje over 10 sykehusinnleggelser i året, og det vet vi at reduserer livskvaliteten veldig hvis man må ha hyppige sykehusinnleggelser. Og så håper vi jo da at vi vil egentlig få en tettere oppfølging av pasienten enn det vi har mulighet til å ha i dag. Jeg tenker på at her er jo en veldig fin funksjon da, ring meg. Det kan jo være om jeg føler meg dårlig eller ikke, eller hva det nå er. Så at jeg får noen å snakke med. Hei, vi ringer fra helsevakta. Vi ser av verdiene du har gitt at du er ikke helt i form. Informasjonen som Johan taster inn på nettbrettet sitt, kommer opp på skjermen hos helsevakten i kommunen. Spesialistene på lungeavdelingen får også opp den samme informasjonen. Hallo, det var Solfrid Lunde, lungeavdelingen. Og de kan gi råd om behandling og tiltak. Både prednisolon og antibiotika. Teknologien og systemen i HelseMi kan brukes for mange andre grupper pasienter. Og allerede nå er flere kommuner i Norge og ute i verden svært interessert i å ta i bruk denne velferdsteknologien. Altså, HelseMi går midt inn i det som vi har som overordnet både politisk og faglig strategi i Trondheim. Det er å ha en teknologisk modell som hjelper folk å bli trygge hjemme, mestre hverdagen, og i tillegg da med lette samhandlingen med helsetjenesten, både i kommune og på sykehus.